Vi står sammen her i år 2017, i en tid der vi kanskje har mer kunnskap enn noen gang, og hvordan kunnskapen er tilgjengelig, lett tilgjengelig, at vi på få sekunder kan finne frem til svar. Forskning forteller oss at dyr kan føle smerte, frykt, glede og savn. Derfor er det heller ikke tillatt i norsk lov å utøve vold mot dyr eller utsette dem for unødig lidelse. Vi vet at pelsdyr ikke hører hjemme i bur, at rev og mink er selvbevisste og følende individer, og at de har behov for å jakte, leke, vandre, grave, svømme og hvile, osv. Dette er ikke bare mine eller dine meninger. Dette er fakta. Derfor skulle det også vært en selvfølge for lenge siden at det var ulovlig å sperre dyr inne i små nettingbur og ta fra dem absolutt alt, for at et helt unødvendig luksusprodukt skulle bli produsert. Faktisk sier Veterinærforeningen at det å sperre inn disse dyrene i små nettingbur ikke er forenlig med dyrevelferdsloven. Så hvorfor er det noen politikere i vårt land som fortsatt ønsker å tviholde på en bransje der dyr mishandles? En bransje vi ikke trenger, en bransje som ikke har noen argumenter igjen til å forsvare sin eksistens. Hva venter dere egentlig på? Motstanden fortsetter å øke, slik den har gjort i over 20 år. I kveld tenner tusenvis av mennesker fakler over hele landet, slik det har gjort i 14 år. Folket ønsker ikke pelsdyr i bur for pelsdyrproduksjon. Motebransjen i Norge har talt. Samtlige av norske
norske moteblader. Han vil ikke engang vise ekte pels i sine magasiner. 200 norske moteredaktører er med på NOAS mote mot pels-kampanje. I tillegg til 200 kjendiser mot pels. Faginstanser som Veterinærforeningen, Veterinærinstituttet og Rådet for dyreetikk ønsker også avvikling av pelsindustrien. 5 politiske partier har vedtatt å jobbe for en avvikling. Alle trossamfunn som har blitt spurt av NOA mener pelsdyroppdrett ikke er etisk forsvarlig, inkludert Den norske kirke. Så hva er det igjen egentlig da, som tillater at det akkurat nå sitter over 800 000 rever og minker innesperret i nettingbur på henholdsvis 1,2 og 0,3 kvadratmeter og venter på sin skjebne og blir drept med strømstøt eller gass? Det er ingenting som kan forsvare dette. Tiden er overmoden for en avvikling av norsk pelsdyrindustri. Nå må Norge spole fremover i en tid... Unnskyld. Nå må Norge spole fremover i en tid til en avvikling. Så skammen ikke blir enda større når vi en dag ser tilbake på den gangen vi tillot oss være dyr innenfor pelsdyrindustrien. I fjor ventet vi på at regjeringen skulle ta stilling til en endelig avvikling av pelsdyrnæringen. NOA leverte inn hele 143 000 underskrifter mot pels til landbruksministeren. Men landbruksministeren sa i stedet for at han skulle stramme inn reglene, og Stortinget endte opp med å ikke gjøre det engang. Men som NOA har sagt nå i over 25 år, det er ikke snakk om regler. En rev eller en mink trenger flere kvadratkilometer, ikke flere centimeter, og de trenger frihet. Nettopp derfor er vi her i dag, for å vise politikerne som fremdeles mener at det er greit å holde rev og mink innesperret i små bur, og de som ikke er villige til å prioritere dyrene, at nok er nok. Vi er utålmodige på pelsdyrenes vegne, og vi aksepterer ikke at tomme ord Vi aksepterer ikke tomme ord om strengere regler som ikke engang blir fulgt opp. De skal ikke erstatte et løfte om avvikling. Faginstansene har talt, motorbransjen har talt, befolkningen har talt. Pelsdyroppdrett er en næring vi ikke ønsker her i landet. Til slutt vil jeg oppfordre dere som har vært med på NOAS markering her i dag om av medlemmene våre for å kunne jobbe med deres rettigheter. Tusen takk for at dere møtte opp her i dag. Hva vil vi ha? Solidaritet! Når vil vi ha det? Nå! Tusen takk!